Av alle Herrens goder er fred vår største skatt. Og tilgi oss, Guds moder, for det som skjer i natt. Og lytt til våre bønner, velsign og frels hver sjel, når våre menn og sønner går ut og slår ihjel. Og noen slår sin broder, og noen mangler brød. Og hellige Guds moder, i natt skal noen dø.